Så nå skal vi faktisk ta i bruk Pythagoras læresetning, som vi har ført et lite bevis for. Og vi kan starte med den gule trekanten. Her ser vi at vi kan lengden av de to katetene. Den ene er 3 meter, og den andre er 2 meter. Og husk at kateta er de korte siden i den trekanten, og det vil være de to siden som danner den 90-graders vinkelen. Hypotenusen er da den gjenværende siden, som er den lengste siden i en rettvinklet trekant. Og vi vet da at hypotenusen oppi de andre er lik lengden av katet 1 oppi de andre, pluss lengden av katet 2 opphøyd i andre. Og nå spiller det ikke noen rolle om du kaller det her for katet 1 og det her for katet 2, eller om du gjør det omvendt, katet 2 her og katet 1 her. Det spiller absolutt ingen rolle. La oss nå si at det her kalles katet 1. Da vil katet 1 opphøyd i andre være 2 opphøyd i andre. Faktisk skulle vi ha hatt med meter her, men det er faktisk ikke så veldig viktig, for det blir samme svar uansett. Hvis de her to er oppgitt i meter, så vil den her også være oppgitt i meter. Så vi har 2 på den ene, og den skal oppgis i andre. Og vi har 3 på den andre, som også skal oppgis i andre. Så da får vi 2 i andre, som er 4, pluss 3 i andre, som er 9. Og det er da lik 13. Så vi har at hypotenusen i andre er lik 13. Så skal vi løse den her med hensyn på h. Og for å gjøre det, så kan vi ta kvadratroten på begge sider. Og det vi får da, det er h er lik pluss minus kvadratroten av 13. Men pluss minus, det er faktisk ikke så viktig å ha med i det tilfellet her, fordi det vil gi oss en positiv lengde og en negativ lengde. Men når vi tenker på avstand, så tenker vi aldri på negativ lengde. Hvis vi sitter på to forskjellige plasser, 5 meter unna hverandre, så sier vi ikke at avstanden mellom oss er minus 5 meter. Vi sier at den er 5 meter. Så vi driter i den akkurat nå. Så vi har bare positiv kvadratrota av 13. Og kvadratrota av 13, det er et irrasjonelt tall, som betyr at vi kan selvfølgelig tilnærme den på desimalform, men det vil ikke være et eksakt svar. Så skal vi se, kvadratrota av 13, det er sånn cirka lik 3,6. Så da vet vi at hypotenusen, den er kvadratrota av 13 lang, men hvis vi skal tilnærme det, så kan vi si at den er sånn cirka 3,6 meter lang. Men vi vet at det eksakte svaret, det er kvadratrota av 13. Så den er egentlig kvadratrota av 13 meter lang. Og så kan vi jo ta den her, den røde trekanten. Her ser vi at det er en katet som er den ukjente siden. Og igjen kan vi skrive opp Pythagoras her. Og nå kan vi jo ta og kalle den her for katet 1 og den her for katet 2. Og så skal vi da løse med hensyn på katet 1. Og det vi kan gjøre da er å trekke fra katet 2 i andre på begge sider. Så vi får hypotenus i andre minus katet 2 i andre er lik katet 1 i andre. Og da kan vi fortsette. Vi har, katet 1 i andre. Da ligger hypotenus i andre. Hypotenusen er 7 cm. 7 i andre. Og så har vi minus katet 2 i andre. Så det blir minus 6 i andre. Så da har vi 49 minus 36, som blir, ja, det blir faktisk 13 det også. Det hadde jeg faktisk ikke forventet. Men da vet vi at lengden av katet 1 oppi de andre er lik 13. Så da får vi at K1 er lik rota av 13. Og det er jo da fremdeles sånn cirka lik 3,6. Og siden vi hadde de her oppgitt i centimeter, og vi har jobbet med, nå har vi jo ikke tatt med selve benevningen i utregningen, men benevningen den blir med bare hele utregningen, og vi ender da opp med centimeter til slutt. Så den her er også sånn cirka lik 3,6 cm. Og tilsvarende metode kan vi også bruke for å finne diagonalen i
rektangler eller kvadrater. Det finnes selvfølgelig andre firkanter, for eksempel en sånn her firkant. Og da vil jo en diagonal ikke danne en rettvinklet trekant, som betyr at Pythagoras ikke umiddelbart er brukbar der. Men her har vi et rektangel, og vi har tegnet opp en diagonal her. Og den diagonalen, den er jo hypotenusen i den rettvinklet trekanten som blir dannet under den diagonalen. Og diagonalen, vi kan jo la den være x. Og siden vi vet at x da er hypotenusen i den trekanten, så får vi at x i andre er lik 10 i andre, pluss 5 i andre som vi får herfra. Så 10 i andre, det er 100. 5 i andre, det er 25. Så vi vet at lengde av hypotenusen oppi de andre er lik 125. Så lengde av hypotenusen vil da være kvadratrota av 125. Og min kalkulator forteller meg da at det er sånn cirka lik 11,2. Så det betyr at vi har sånn cirka 11,2 meter opp langs denne hypotenusen. Så diagonalen i dette rektangelet er sånn cirka 11,2 meter.